Tusen takk, Siri, og takk for initiativet her. Jeg kommer rett fra fjellet, der jeg har gått noen dager nå, alene innover viddene, og filosofert over mye. Jeg har egentlig gått og sett etter jervespor primært, som opptak til et kommende prosjekt, men det noen annen sak. Men når man går sånn, så filosoferer man over mye, og selvfølgelig det mest åpenbare jo den absurde situasjonen egentlig, å gå der alene, fredelig på vidda, uten å oppleve noe støy og forstyrrelser, og samtidig vite at der i øst raser krigen, og samtidig at den, som Siri også nevnte, det var kommet en ny klimarapport som slår fast alvoret med enda større tyngde enn tidligere. Og det kunne vært sagt mye om det, men altså den største, hvis vi skal bruke et ord som økosystemtjeneste som finnes, så det jo den naturen gjør i forhold til klima. Men det ikke det jeg skal snakke om. En annen ting jeg filosoferte over var nettopp, jeg så jo ingen jerv disse dagene selvfølgelig, og det ikke så rart. Men jeg filosoferte over noe som den kjente biologen som nylig døde, Edward O. Wilson, skrev. Jeg har aldri sett en jerv, skriver han i sin bok The Creation, An Appeal to Save Life on Earth. Og jeg på sett og vis glad for det, fortsetter han. Ikke fordi jerven et sånt skrekkelig rovdyr med krefter som ikke står i forhold til den moderate størrelsen, men fordi den har noe mytisk og mystisk ved seg. Det selvfølgelig uhyre sjelden å se jerven, og skulle du være så heldig, så ser du den som regel bare noen flyktige sekunder der borte i vidda. Jeg har faktisk hatt et nærmøte med jerv der oppe en gang, og det var kanskje min største naturopplevelse, og på ingen måte noe skremmende, men noe berikende. Men likevel, jeg har aldri sett en ulv faktisk ute i det fri, og i og for seg, det jo et savn, men likevel er det ikke sånn at vi må ha sett et dyr for å ha glede av det. Bare vissheten om at det finnes, både i kraft av hva det gjør og hva det representerer, en berikelse i seg selv. De representerer fortsatt noe som en slags mystisk og mytisk flik av intakt natur, som det blir stadig mindre av. Når det gjelder jerven, da, så har vi ca. 380 jerv her i landet, så sjansen for å se den som sagt marginal. Sjansen for å se en ulv da enda mindre, siden vi har drøyt 50 helnorske individer, kanskje det dobbelte da, hvis vi rause og tar med grenseindividene. Og nå har vi jo fått enda færre, siden et betydelig antall tatt ut, som kjent, i ulvesonen og langt inn i yngletida. Og vi kan reflektere også at forholdet mennesker til ulv her til lands ca. 100 000 til 1. Og som kjent vektforholdet mellom landlevende pattedyr nå omtrent 36% i favør av en eneste art, nemlig oss selv. 60% husdyra våre, og det som igjen til ville pattedyr, landlevende, fra mus til elefant, ulven inkludert, det 4%. Så på denne bakgrunnen så det vanskelig å hevde at det villdyrene som truer oss, sånn som vi fortsatt av og til hører. At det omvendt derimot ganske åpenbart. Det spørsmålet vi må stille oss, med hvilken etisk rett vi regner våre egne interesser som så fundamentalt overordnet, ikke bare ulvens, men alt annet liv. Vi ikke kommet lenger enn den kartianske dualismen likevel, altså Descartes? Han mente som kjent at bare mennesker hadde følelser. Dyr var å betrakte som roboter og kunne behandles deretter. Og selv om dyrevelferd kommet på agenda, når vi kommet et skritt videre siden Descartes, i hvert fall for de tamme dyrene, så det veldig langt fram her til vi ser på levende individer som nettopp det, med egne rettigheter og ikke bare produksjonsenheter. Så mennesket står foran noen fundamentale etiske problemstillinger. Noen jo åpenbare i disse dager, men en av disse utfordringene jo solidaritet i rom. Den andre solidaritet i tid med de som skal komme etter oss, de ennå ufødte. Og den tredje solidaritet med alle de som ikke har artsnavnet Homo sapiens. Takk.